Hallo folkens, og velkommen tilbake til Pilt og Splint når spiller. Vi skal fortsette litt videre på Grounded, fremdeles i Early Access, eller Game Preview. Og i dag så har jeg med meg, holdt på å si X9 of Spades. jeg har denne gangen med meg Piltburger, så vi har med oss som en kompanjong her. Hallo! Hei. Så ja, planen i dag er... Ingenting. Vi skal gå og utforske, og så kommer vi opp på noen planer as we go. Men jeg tror enda ikke du har sett hvordan det er nede på havbunnen her, Piltburger! Nei, jeg tror du viste meg litt i en eller annen video, men det er det eneste. Ja, nei, fordi mye har skjedd siden sist du har spilt dette spillet. Blant annet så har det vært en Koi Pond update. Men for at du skal... Bare sånn før jeg fortsetter videre, Pilten er fremdeles litt rustende til spillet, så han må sikkert ha en regelmessig input for meg. Men som en liten sånn generøs gave til deg, Pilt, så kan jeg legge fra meg en sånn bubble helmet da, her. Så du kan ta på hodet ditt, sånn at du faktisk har nok oksygen under vann, hvis du har lyst til å være med og utforske dette her makkverket. Bubble helmet? Ja, altså, det er basically en dykkermaske med oksygentank. Aha, såpass, jo. Ja. Feel a little less squishy now. Så, jeg lurer på om jeg også kan faktisk lage min egen sånn hjelm hvis jeg har nok ressurser til dette. Bare, skal vi se. Ja, hvis ikke, så finner vi. Men blir den tappet for luft nå når jeg har den på meg, eller hvordan funker nei, den da? Nei, den blir kun tappet for luft når du kommer under vann. Men greien er det også, når du kommer under vann, så kommer det fra sånn spesielt. Spindelvevballer, om du kan kalle det for det. Og ut av de så kommer det... Det var det du viste meg. Det kommer sånn boble fra de der... Ja. Og, ja, hva er det? Ja. Så når du svømmer over det, så får du da fylt opp igjen oksygentanken. Eller... oksygenhjelmen. Ja, riktig. Så, men jeg skal bare se om jeg kan lage min egen her selv før jeg fortsetter videre ned i... dypet. Jeg må ha sunken bone. Det har jeg. Jeg tror jeg skal ha noen ressurser. Ja, nok jeg. Skal vi se her, sånn. Og så lager vi oss... en... Hvor er du da? Der. Boblehjelm. Sånn. Så da er jeg egentlig klar, jeg også. Jeg må bare legge frem alt dette pø her, fordi... Ja, det blir mye pø. Ja. Dere som ser på, dere får bare unnskylde min litt sånn... mine er sikkert mange nybegynnerspørsmål som kommer til å komme etter hvert, men det er bare andre gangen jeg spiller dette her. Og det er en stund siden sist nå. Sånn. Det er mye for lille grasshopper å lære her, for å si det sånn. Grasshopper? Nei, men ok. Grasshopper. Jeg kan anbefale deg å equippe den tridenten som du fikk låne av meg. Ja. Fordi den utmerker seg spesielt under vann. Det er en trident, så... Ok, skal vi jumpe ut i sammen da? Nei, vet du hva vi kan gjøre? Pilt! Følg meg. Jeg skal vise deg. Du må se denne bryggen jeg har bygget her. Det var... Wow. Du har hengt i siden sist. Ja, nei, for det er meg og Kim, men vi har avsluttet forrige episode med at vi faktisk skulle bygge en brygge, men... siden dette spillet har sine bugs, så fikk vi ikke det helt til sånn som vi ville, så jeg har da off-screen camera, eller off-camera, bygget denne bryggen. Kameraet mitt glitcher ut. Han rister på denne webplattformen her. Ja. Som sagt, dette spillet er fremdeles i Early Access, og det har... der kommer du, ja. Så, forbanna, jeg kommer på en ting kanskje noe vi skulle ha laget før vi gjorde dette her. Vet du hva det er, Pilt? Hva er det? Oi, sånn. Der var det en sånn boble. Medpacks. Medpacks, ja. Du kan lage det også nå, ja. Ja, eller sånne... bandasjer. Så... vi ses her nede om ganske snart, så er jeg tilbake med noen bandasjer til oss. Oi! Helvete. Jeg tror... Ja, skal vi se.
Hvor er jeg? Jeg er her nede. Du ser i første person, og da er det kanskje litt vanskelig. Der, ja. Jeg har tredje person nå, men jeg er ikke helt vant. Jeg er ikke helt fortrolig med spillet, så jeg... Ja. Ja. Nei, nå skal vi se her. Det er et lite hull her hvor de... Hvor disse her... Ja! Altså... Jeg vet ikke om du ser i bøen her, så er edderkopp som bare går rundt og rundt og rundt. Ja. Han er... Her kommer han, ja. Jeg kan bare like å knerte han en gang. Au! Sånn, og så kan du... Men... den største fienden er jo da den koi-fisken. Ja. Ja, og hvis du kommer for nærmt den her, så begynner han å lage sånn her... Ok. Men det ser ut som han er helt borte på andre siden av denne dammen, så... Det begynner å bli svært mørkt. Ja, men jeg vet, vi kommer ned her, for her er det grønt lys. Eller hva for noe lys. Ja, nå er jeg halvveis på luft her, så jeg må snart fylle det opp. Ja, ja. Men det kommer bobler opp der. Oi! Her kommer det bobler. Er det bare å svømme inn i, ja? Ja, ja. Og bare la dem flyte opp til deg. Ja, så da, ja. Nice. Ja, så nå er det min tur. Hva i all verden er det da for noe? Er det en leke? Jeg tror det er en T-Rex-leke, ja. Eller, wow. Jeg tror det faktisk er en sånn her. Hva? Sånn lydende T-Rexene lager i Jurassic Park. Se. Det går en vei videre innover her som fører til et sånt undersjøisk laboratorie. Mhm. Kanskje det er noe der. Jeg har jo vært der flere ganger, men jeg tror ikke det. Jeg får ofte opp sånne her... raw science-poeng som kan samles opp, men jeg finner det faen aldri! Så hvis vi bare svømmer opp til der boblet er, så svømmer vi... Ja da, der kommer du, ja. Er det noen måte å svømme fortere på? Nei, det er bare å trykke på sprint-knappen, så skal han gå for full power, eller full pup. Er noe luft her? Her. Opp i taket. Opp i taket! Ja, så da, ja. Jeg står her og ser ned på en dustepit. Sånn, ja. Da har du det. Ja. Det var jo interessant. Ja. Så da fikk du sett det i år. Oi! Bare du har dør også, ja. Ja, nei, det er ikke jeg som... det er ikke jeg som installert denne døren her. Men her har du i hvert fall... Det er jo akkurat som en James Bond-villain sitt lær, dette her. Han sitter her... Ja, sånn som så skal miste Bond ha... Ja, sant, og så skal Bond bli kastet ute her ved spiste haier, sant? Ja, I will throw you to the sharks, Mr. Bond. No, don't do it! No, don't do it! Please, no, don't do it! Du ser for deg James Bond bare sier nei! Nei! Ikke gjør det, nei! Ja, på norsk også. Nei, ikke gjør det! Ja, selvfølgelig. Jeg tør ikke, jeg vil ikke! Jeg er litt desorientert her. Jeg tror vi skal gå til høyre her i hvert fall, for her får du se sånne dome. Jeg må finne deg. Bare et lite øyeblikk her. Ja vel. Faen, så ofte jeg er ute og saving nå. Bare vent litt. Jeg må slå av den. Eller ikke slå av, men jeg er nødt til å forandre på intervallet her. Hvert tiende møte så kan jeg ute og save. Sånn. Ja, du kan sette det opp selv, ja. Ja, ja. Ja, fordi hver eneste gang jeg er ute og save, så blir det alltid... Altså, det blir alltid... skjermen fryser til i 3-4 sekunder. Ja, ja. Those look like idealized geometric shapes in that pink thing. They can't be real. Det er andre gangen du sier det, Pete.
Pete Burger. Pete Burger. Ja. Skal vi se, er det noe å analysere? Nei, jeg har ikke en drit. Er den der, den her lyden, er det sånn raw science-greie det? Ja. Og den har plaget meg flere ganger. Du står der og kødder deg. Kan vi slå den lampen? Nei, det gikk jo ikke. Men du, jeg har faktisk en idé, for jeg har disse her objektivene som jeg har iverksett, eller som jeg har akseptert. Og det er jo å drepe disse her forskjellige dyrene. Det er jo faktisk bare å drepe. Så det, vi kan gå på en killing spree, se om vi finner de forskjellige. Oh, helvete, der var det lenge. Kill them all. Kill them all. You gotta squish the bugs. In a world. Kill them all. When you've been downsized to the size of an ant, everything is lethal. Even the smallest ant is deadly as hell. Even the ants are more deadly than T-Rexes. Yeah, the ants are more deadly than ever before. Okay, so now we've come up again of that lab now. Forbanna, vi har edderkopp som går rundt i en sirkel over oss her. Og så har vi, ja, der har vi en sånn her, hva det heter, boatman. De der, med de to lange flappene her. Ja, jeg ser den. Kom her, jeg vil stikke deg i ræva. Der, ja. Ta den! Vannbåtmann. De heter Water Boatman, men jeg bare kaller dem for Vannbåtmann. Åh, du? Jeg dreper en Vannbåtmann her. Jeg er ikke forbannet. Åh, du har en spider i reven på deg. Ikke ta pilt! Manu. Jeg tar denne edderkoppen i Manu og Manu. Sånn, ja. Jeg prøver å samle litt luft her. Kom an, boble. Gi meg, der ja. Jeg har fått en jævla lus etter meg her. Kom her! Lus! Han ligger der oppe. Åja. Jeg tok han. Åja, for han bare forsvant. Ja, fly. Fly er vel lus, ikke det? Det er loppe. Loppe, ja, faen. Ja. Her har du... Lus er lois. Han ser oss! Nei! Helt! Han tok meg! Nei! Finn dekning! Han svømmer vekk fra meg. Åja, jeg spånet opp på sengen min. Åh, Gud. Hva er det jeg har etter meg nå? Jeg vet ikke, men hva det er det? Nei, ikke fisk. Nei. Ikke fisk. Ikke fisk, som han er inne på jobben vår sier. Ja, ikke fisk. Helvete, så jeg lo da, fordi han er... Bare sånn informerer seerne her, at, eller seere og lyttere. Men han er inne på jobben vår, han skulle da opp i kantine og kjøpe seg noen kantinemat, og så hadde de noe fisk der, så han bak disken i kantinen. Han bare spurte sånn, ja, skal du ha fisk? Nei, ikke fisk. Ikke fisk? Au, faen. Men han sa det på en sånn jævla morsom måte som ikke klarer å gjenskape nå. Ja, det var jævla tidlig. Nei, ikke fisk. Ikke fisk? Ja, ikke fisk! Du, jævla lang fisk. Åh, Gud. Nei, du har loppet av deg. Se den loppen. Nei, ikke... Ja! Vekk med deg! Åh, helvete. Nei, ikke loppe. Jeg skal loppe suppe til meg. Jeg skal loppe suppe til meg. Der kom det boble, ja. Flott. Ok. Hvor er du nå? Der vannbåtmann. Jeg er bare nødt til å ta en sånn, før vi går opp og begynner på disse objektivene som vi har satt. Ja, ja. Kom her! Kom her! Jeg prøver å få tak i deg. Nei. Nei, ikke fisk. Ikke vannbåtmann.
Helvete, han som er fort da. Ja, bare krasj i ned tre stammen der, du. Så kan jeg ta deg. Jeg ser ingenting. Nei. Det er natt. Vi kan... Hvorfor vil ikke han plukke den opp? Ah. Jeg tok den. Ah, nei, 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 ikke fisk! Nei, ikke fisk! Nei. Ikke fisk! Lang hjem! Hjelp! Pilt! Han er etter deg! Pilt! Ah. Han tok deg! Pilt! Nei, nei! Jeg spånet han er der. Hæ? Jeg vet ikke, der er du, ja. Ok, jeg... Ja, jeg må jo ha ryggsekken. Ja, men den flyter heldigvis til overflaten, så du slipper måtte dykke ned uten noe sånne ting, men... Å, Gud, hvor faen er jeg? Jeg ser ingenting! Jeg kan... Ja. Skjermen min er svart! Hva er det nå jeg er etter meg? Jeg har noe etter meg. Jeg tror det muligens er fisken. Jeg er på vei opp. Ikke fisk! Jeg er ikke i vann, men jeg har likevel lyden av at jeg er i vann. Jeg tror du har gått helt tilbake til, faktisk helt tilbake til begynnelsen, og... Ja. Greiene er... Forbannet, jeg får så mye opp på vannet her. Greiene er det at når du, kommer bort til et sted, så er du nødt til å sette respawn pointer. Ja, men jeg... Skjermen min er helt svart, og jeg har ikke en torch. Jeg kommer ikke meg ut herfra. Altså, jeg må... Okay. Jeg må faktisk skru opp. Jeg må skru opp brightnessen på TV-en min her, for å kunne se noe. Bevar roen, bevar roen. Jeg kommer til unnsetning. Bare finn roen, du. Sånn? Ok. Alt håp er ikke ute enda. Backpacken min ligger jo en halv meter fra meg her. Så. So close, but very far. 597 centimeter. Det er en ganske god treff det, når du er 1 centimeter høy. Ja, jeg vet ikke om du er 1 centimeter høy en gang, egentlig, men ja. jeg vet ikke helt. Jeg er på vei bort til deg nå. Ok. I got your ass. Jeg håper det ikke kommer en loppe her og dreper meg nå. Ok, jeg må... Jeg ser hvor du er her, men jeg vet da faen hvor inngangen er. Jeg ser jo ikke en drit etter mørket selv. Ja. Har ikke du en torch? Jo, ja, men det lyser bare opp et såpass stort område. Eller... Ok, jeg tror, ja, altså nå er ikonet ditt rett foran meg, basically. Ja. Nå løp du litt grann forbi, men... Nei, jeg er nede... Forbanna, den torchen min er jo snart tom nå. Her. Der er du, ja. Nydelig. Så du er nødt til å... Faen, jeg er tom for torch nå. Sånn. Åh, Gud. Ja, det var jævla mørkt her. Men sånn, nå... Jeg har denne lyden av at jeg er under vann enda. Ok, da har vi en bug som vi kanskje burde rapportere til Obsidian. Ja, okay, og bare... jeg må jo... Åh! Nei. Jævla jeg må jo ha backpacken, mener jeg. Ja, men det vi kan gjøre aller først, løp retning mot huset. Au! Det er sånn intens jaktmusikk her nå. We're being hunted. When the hunter's being hunted. The only way out is through the hunter. When the hunters become the prey. Ja. Det er jo faktisk tagline til Das Boot, hvis ikke husker feil. Ja. Jegeren har blitt byttet. Eller nei, ikke byttet. Ja. De har blitt byttet. Ja, det er noen andre som gjør det. ja, her er vi zipline, ja. Ja, ja, ja. Legge til tre. Final stretch. Awesome! Yeah! Han var begeistret, det skal han også. Ekstremt. Ekstremt mye legg. Ok. Kom inn i mitt varme... Jeg må ha vannsalen min. Ja, men først setter du spawnpointet opp i sengen min, sånn. Eller, det du kan gjøre...
Jeg har faktisk et gjestehus til alle de som måtte spille med meg her, og det er her. Og her er det faktisk egen seng også som de kan... Nice. Som de også kan spåne, sånn, så de slipper å makke seg inn i mitt hus. På toppen her, i andre etasje Piltbrygat, så finner du en seng. Den har jeg nylig redd, og bytte sengetøy kun for deg. Ok, hvordan setter jeg sånn greier da? Ja, du trykker X for use, og så setter du A. Og trykker A for set spawn point. Ja. Sånn. Og så har jeg, må jeg også skryte av de forskjellige fasilitetene jeg har i gjestehuset. Jeg har en fin liten balkong, så du kan hoppe rett ut i sjøen med sant. Nydelig. Ja, altså. Du har virkelig hengt i her. Ja, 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 ja. Det går fort det når du har riktig verktøy. Men jeg lurer på om vi skal bare sove jeg, til i morgen, sånn at det faktisk blir lyst. Så jeg bare... Ja, så blir jeg kanskje kvitt den der vannlyden også, som jeg har i ørene nå. Ja. Da var vi tilbake. Det ble jeg ikke. Nei, kanskje du er nødt til å dule en gang til, da? I... Ja, kanskje. Vent litt. Men ryggsekken min, jeg har ikke noen ikon på skjermen min, er jeg noe til da? Hæ? Hvor er ryggsekken min litt av, da? Her, jeg har ikon. Jeg har i hvert fall ikon av en sekk her. På Mac-en. Ja, der, ja. Ok. Du vet, når du ser på et bilde, og så ser du ikke det bildet egentlig viser, du ser noe annet. Ja. Ja, det var det som skjedde med meg nå. Jeg ser ikonet nå. Det er 220 centimeter, akkurat. Ok, så litt over 2 meter, da. Men... bare som jeg håper å få bukt med den lydbøggen, eller den lydbøggen du har nå. Jeg lurer på om jeg skal bare drepe deg, jeg. Ja, men altså, gi deg 2 tette med denne her, sånn respawner. Ja, men jeg vet ikke om jeg mister ryggsekken nå, da, men... Neida. Nei, det... Ja. Ja. Det er så jævla teit ut. Da er du, ja. Det er du, ja. Bad. Neida, jeg har fremdeles den lyden i øret, da. Ok, da hjelper ikke det å knerte deg, da. Vent litt. Jo, det er vekke nå. Det er faktisk vekke nå. Ok. Det er feidet ned. Ok. Merkelig greier. Ja, ja. Ryggsekken er nå der ennå, så... Det var grunt der. Aui! Ja. Jeg svømmer på overflaten, jeg. Ja, jeg gjør det. Ja, jeg går nå bare i land igjen, jeg. Og så får jeg meg noe... Ja, men bare bli med her i tilfelle du må hjelpe meg nå. Fordi at jeg nå har ikke noe armor eller noe på meg, så... Ja. Ok, det var en liten bøgg. Try. Boble går opp i luften. De luftbobler som kommer fra disse spindelvev-baler. Jeg kan ikke se dem. Nei, jeg så bare plutselig noen bobler som svevde over vann, eller ut av vannet og opp mot luften. Ah, ok. Nei! Nei, ikke fisk! Nei, ikke fisk! Nei, nei, nei. Ikke fisk! Nei. Ikke igjen! Oh, ok. Det var opptak. Wow, det var terror. Det var fullstendig terror. Jeg skal se om jeg kan inkludere det opptaket når jeg skal redigere dette her. Jeg så rett i trynet på denne stygge fisken. Det duste trynet som bare er rett foran deg. Ja, nå er jeg redd for å hoppe ned i vannet her. Here we go. Come on, gi meg ryggsekken. Det skal ligge på overflaten. Ja da, han er her. Ja, kom an, plukk han opp. Kom an. Der, ja. Take all. Ja, ok. Men skal vi gjøre sånn som de gjør i... Kom deg opp! Skal vi gjøre sånn som... Kom deg opp! Hopp!
Du må hoppe der. Nei! Kom igjen, jeg kan gi deg en hånd her. Jeg kan prøve å gi deg en håndsrekning. Kom an! Nei, jeg går bort her. Jeg går bort her. Kom deg opp av vannet, mann. Oi, se der, ja. Nei, du... Ok, jeg prøver her bort. Ja, kom deg opp av den. Det er nok litt vanskeligere der, du. Han vil ikke hoppe ut av vannet. Ja, men vet du hva? Svøm bort til flytebryggen min her borte, så kan vi... Nei! Ja, ja. Kanskje på det flate greiene her. Her har jeg store håp. Der, ja. Jeg liker ikke å hoppe opp på kurvede flater. Ok. Da... Helvete, jeg er svettet. Har vi fortrent det? Altså, du eller karakteren din? Nei. Nei. Ja, det skulle gjort seg. Hvis det var andre så faktorer, du er nødt til å ta høyde for å spille. Som det ikke var nok med drikke og mat, så må du også ta høyde for at han svetter. Ja, men det er jo drikke. Du blir jo dehydrert, altså. For du beveger deg rundt. Ja, men ja, altså, han blir dehydrert, men det er ikke det at han svetter så jævla mye. Det er det, han blir jo da bare tørstig over tid. Jo. Ja. Litt vann vil jo bli, eller masse vann vil jo bli bare konsumert av kroppen, men du svetter jo ut også vann. Ja, nei, men altså, det var, jeg så med for meg at karakteren begynte å svette sånn at han var nødt til å tørke det vekk med et håndkle eller en fiberklut. Det hadde vært stupid. Ja. Når først er jeg, så kan jeg ta meg i kjeft vann. Worse than my mom's Brussels sprouts. Ja, det er det faktisk. Jeg har smakt på de samme tingene som du spiser på. men hva var det? Ja, vi skulle på bug hunt, som de sier i Starship Troopers. We're going bug hunting. Ja, jeg må, skal vi se, bare fylle opp kantinen. Karantene. Ja, jeg må også fylle opp karantenen. Sjekk han der! Synes de er så jævla mat. Hallo? Kom her! Helvete, de sadistiske jævelpelt! De er på lag! Er de det? Nei, eller, ja, altså, de angriper ikke deg så fremst du ikke provoserer dem, da. Men ellers så bare tusler de. Ja, ok. Ja, nei, jeg var ikke klar over det, jeg. Ok, stinkbug. Har du... Nei, det har du ikke. Du, jeg har pil og bue, liksom, men... Forbannet. Et lite sjakktrekk er faktisk å ta med seg gassmaske hvis vi skal kjempe mot stinkbug, fordi... De fjerter ut noe jævlig mye grønt guss. Jaha. Ja, så du tar skade av det, så da er det greit å ha en gassmaske. Så jeg bare tar med meg til meg, og så kan du også ta en. Det ligger her. Eller, jeg kan ta med til deg også. Okay. Det var ekstrem legg. Du ziplinet ned i vannet nå. Wow. Ja. Du kommer deg opp der med denne trampolinen her. Se her, du. Dette her er jo en høyblokk som jeg har bygget med gress. Den går opp noen etasjer, da. Like før jeg har lagt ut for, ja. Så her kan du komme deg opp på toppen av dette fuglehuset. For jeg trodde det skulle faktisk kunne være mulig å bygge opp her, men det var jo faen ikke mulig. Nei. Så her har du perfekt utsikt utover hele hagen. Nå fikk jeg sånne raw science-greier her. Ja, jeg også, men jeg har enda ikke klart å finne den heller, og det irriterer meg herfra til makk. Ja, men er den inne i rosen? ja, nei, si det. Jeg har ikke vært inne i rosen. Tror du jeg klarer å hoppe over der? Kanskje. Se, der kommer knotten for å ta og ete rosen. Mhm.
Anonymous takk not. Men nei, jeg tror ikke du klarer å hoppe over der. Jeg tror du skal... Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke jeg klarer det. Nei. Men ok. Her ser du zipline. Der går helt i andre enden av hagen her. Og midt mellom her og der så skal det være noe stinkbøgg. Mener jeg. Ok. Hvis ikke det er borte i det, det tørkete gresset her, så... Jeg bare gjør sånn, jeg. Så blir det en lang, lang svevetur. I'm flying! Det gikk litt sent da. Ja, det var derfor jeg bygget det, det så høyt der borte, fordi jeg måtte ha mer vinkel på på disse støttene. Men det er mye bedre, altså, det går fortere enn hvis du skulle ha løpt, og dessuten så slipper du mye fare ved bare sveve over bakken sånn som dette her. Ja, ja. Du har nå ankommet destinasjonen, Florida. Der har vi det, ja. Stinkbug, jeg tror det skal være nedi her. Jeg er faen ikke sikker. Skal jeg ta på med den gassmasken nå, eller? Nei, bare ta på denne gassmasken når jeg sier fra. For de stinkbugene, det er sånne flatpakkete dyr, ser det ut som. Flatpakkede dyr. Ja, ok, dette må jeg se. De er veldig flat, kan du si. Men, skal jeg være helt ærlig, jeg burde egentlig sette opp en sånn her markør der, hvor disse stinkbøggene befinner seg, for jeg tror de er i denne retningen her, men jeg er ikke helt sikker. De har en litt arbeid å gjøre med disse gresstråene her, som jeg stadig henger meg opp i. Ok, det er ikke disse her, dette er larver. Det kommer en tilbake til deg. Se om du kan... Husk at du kan blokke også med LT. Åh! Gjør! Whack those sons of bitches! Whack them! Just fucking whack them! What's the freaking problem? Just whack them! What's the freaking problem? It's one lousy cop. Just whack them! Ja, og der folkens... Litt Max Payne-referanser da. Ja, der har vi jo vår godeste Vinnie Gagnidi. Sier du det? Jeg gjør det, ja. Okay. Oi, han fikk. Så det er sang etter. Helvete, jeg gikk helt lost da nå. Ja, jeg har faen meg gått med vill i min egen bakhage, jeg. Ja, ja. Da får vi sett litt grann da. Her! Er det denne her? Ja, se der. Der har vi sånn Bombardier Beetle. Ja, de kan vi ta, men de spruter og... De er ikke vits å ta noen maske på, så den bare banker du. Oi, helvete! Aha, nei! Ja, som jeg skulle si, Pilt. Åh! Ja, fordi... Forbanna! Ja... Jeg vil gjerne informere deg litt grann, før vi gikk til angrep på de her. Fordi der, de spytter noe sånn syrepiss. Så okay. Du kan si de er sånne ranged dyr. Ja. Nå har vi en lang tur for å finne ryggsekken, ja. Nei, det er bare 2 meter. Det er ikke det verste jeg har hatt verre. Det er bare 2 meter. Det høres så rart ut. Marihøne, redd meg! Redd meg, Marihøne! Snill, Marihøne! Brrrr! Åh! Ok, hvor er tingene mine, da? Her nede. Hvor er sekken min? Her. Der, ja. Jeg vet ikke hvor min er. Der, den ligger rett ved siden av. Ok, Take off. Au! Au, au, au! Ok, Pilt, en liten strategi. Jeg har en ganske awesome pil og bue her, så vi kan bare ta denne driten på avstand, fordi... Ja. Ja, hvis vi finner han igjen nå, da? Jo da, han står her med denne... Han står her. Så det jeg gjør nå... Jeg bare begynner å fyre løs på han, så får du se han dø sakte med sikkert. Oi! Jeg håper ikke han skyter drit på oss derfra. Hvis ikke drit på oss. Jeg treffer ikke denne makken her. Kom an.
Jeg så bare noe grønt puss som sprutet opp på siden av skjermen min. Der, ja. Jeg fikk denne makka. Gi meg tingene dine! Det var bare masse sånne insektdeler som ramlet ned skråningen. Jeg så dette her. Ok, så da har vi... Da har vi to av de igjen da, å ta. Ja, av Bombardier jeg må bare se om jeg har et eller annet jeg kan ete her. Hvis ikke så har jeg noe som du kan ete her. Jeg dropper to sånne acorn-greier til deg her. Så det ligger til høyre for deg. Ah, nydelig. Acorn bits. Her? Ja! Jeg kommer etter deg. Her har du de her flatpakket dyrene. De er borte ved denne... Den var midd. Her, rett foran deg. Ser du den grønne gassen der? Ja. Ja. Ta på deg gassmasken nå. Men jeg skal se om jeg kan... Ta de her kanskje litt på avstand. Det skal holde meg sikker. Ok. Sånn. Ja, safer er vel mer riktig. Og jeg vet ikke hvor mange det er de her. Vi går løs på en om gangen, fordi de her kan sikkert lett time seg opp mot oss. Her. Ja, ok. Så nå... Oi, oi, oi. Fuck med det grønne gusset ditt. Da har vi en. Da har vi en til her. Fuck! Fuck! Vekk! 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 Helvete, det blir jo en som du synger etter. Jeg plukket opp begge to. Ja, ok, for jeg plukket opp en, så... Ok, ja, det var sikkert du som fikk den siste, da. Hva er dette for noe, da? Åh, er det sånn telt, ja? Ja. Ja, så det var egentlig det her jeg tenkte på, men jeg mener jo det skulle være flere her, men... Ja, vi fikk det... Det er sikkert flere rundt her. Ja, jeg liker å henge ut her, så... Det er bare til å lete etter grønt guss, men jeg vet hvor... I hvert fall skal være en sånn Bombardier Beetle til. Hei, Marihøna, hei! Don't fuck with those girls, ok? Neida. Jeg skal bare observere henne, nei. Ja, gjør det. Hei! Hei! Så søtt du er, da. Ja, det var larva, det. Det var sånn dustelarva, de er ikke jeg interessert i. Oi, actionmusikk. Actionmusikk, hvor... Men jeg har merket meg at pilten blir lett forført med de marihøna. Ja, jeg liker de veldig godt. De var veldig søt. Oi. Oi. Sånn. Der. Oi, han ble sur nå. Hva, marihøn? Ja, han bare tar sånn... Og så gikk han. Det høres ut som hest. Du, se her. Jeg har sluppet bandasjer til deg, da, så du kan bruke for å få opp helsen din igjen med. Ja, helsen din. Ja. Jeg har ikke tatt veldig mye skade, men tusen takk. Jeg skal ta oss og bruke en, jeg. Ja, gjør det. Sånn. Der, ja. Ok, så vår quest mot å finne Bombardier Beetle og Stinkbug fortsetter. Ja. Oi. Ja, det er knotter. Duste knotter. De er like plagesom som in real life, bare mye mer farlige her. Nei, de er faktisk ikke farlige her. De er bare en pest og en plage, egentlig. De er ikke sånn at de stikker deg. De bare flyr opp i deg, og så bare... Ja. Åh, Gud. Jeg legger inn i trærne her. Jeg kommer ikke mye ut av det. Åh, God. Ja, vi får bare legge oss ut på en svømmetur her. Ja, det var forferdelig det da. Skal vi se. Når du sa de var en pest og en plage, så legget det litt grann i over partiet. Så det hørtes ut som du sa de var en pest og en plage. Ja, de er jo det. Ja, men altså, du sa liksom pest. Ah, ja. med lesbe F. Ja, det var en pest og en plage.
Ja, jag sa faktiskt past. Ja, jag vet. Här. Det var bara liksom det är past och en plaga. Här. Ja, du, jag var mid här upp. Väck! Oj, sorry. Au. Helvete, ja, för det är faktiskt team. Nej. Ja, det är lite för att du har. Väck! Inte plaga Pete. Jag må ta en bandage här nu. Kom här, jag ska visa hur jag käffar. Åh ja, jag bara blockade det. Åh ja, så där ja. Han... Fan, så mycket det ska komma det. Grönt guss överallt. Men ja, här uppe har du denna Bombardier Beetle. Han är bak i den lilla åsen här. Ja. Så hvis jeg bare... Jeg vet ikke, skal vi prøve å gå Rambo på ræven hans, eller skal vi play it safe? Vi gjorde jo det i sted, og du så jo hvordan det gikk. Ja, fordi det pusset han spytter ut, det gjør at vi sitter fast og ikke kan gjøre en drit, sant? Og da bare... Åh, det er to av de. Ok, det er tre. Ok. jeg kommer med litt opp i høyden, sånn at ikke de... Kan gjøre meg så jævlig mye. Jeg står oppe her, jeg. Går det an å drepe de med bare piler? Ja da. Jeg bare prøver nå, jeg. Ja, de går jo vekk nå, skyt. Kom her! De tar jo faktisk dekning når jeg skyter på de med piler. Det liker jeg ikke. De stikker liksom av med pilene mine. Ok, pass deg for de der grønne... Jeg ser det. Oi, helvete! Helvetes mye skade det jeg skulle gjøre, da. Jeg må bare komme opp i huset mitt og se hvor koselig du har det. Hei, jeg står i vinduet mitt og... Jeg vet ikke om jeg kan vinke til deg. Dette må jeg se. Hvor er huset ditt? I forhold til mitt. Ja, det vil jeg se. Se der, ja. Hvordan var du gjorde emotes igjen? Hvordan var du gjorde emotes igjen? Venstre på D-paden. Se om jeg kan gjøre noe gøy til deg her. Herregud. Så jeg bare vinker til deg. Ja, nei, skal vi legge oss nå? Vi snakkes i morgen, sant? Ja. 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 Bank, bank, bank. Hvem er der? Det er Pilt. Kan du spørre mamma om du kan komme ut? Ok, vær litt da. Mamma! Ja, vennen min? Kan Pilt... Nei, kan jeg gå ut til Piltburger? Ja, visst kan du det. Tusen takk! Ok. Hei! Jeg kan være med ut, jeg fikk lov av mamma. Sant? Ja. Lite vet hun at vi skal finne på faenskap i bakhagen hennes. Men ja, ok. Nok, ja da. Nok rollespilling. La oss ta disse her to makkene. Jeg tror vi... Nei. Kom her, Pilt! Nei. Jeg kommer, jeg satt meg fast i landskapet. Lang vekk fra edderkopp, sant? Ja, lang vekk, ikke fisk. Å, forbannet. Gud, så jævlig mange av de her wolf-spiderne som dukket opp da, etter denne siste oppdateringen. Det var ikke så mange før. Kom her. Nei. Jeg ga den ene midden to tette og badehette. De der makkene er jo rett over ryggsekkene våre nå. Ja, jeg ser det. Jeg skal se om vi kan bare... Vi har ikke sett oss enda. Der er ryggsekkene, ja. Okay.
Jeg må ete noe før han blir så sulten at han dør. Sånn. Ok. Greit, folkens. Forsøk nummer to. Jeg tror jeg prøver et annet våpen. Bare et øyeblikk her. Du skal jeg må også ha meg... Åja, vi kan prøve, faktisk å hive tridenten inn i dem, for jeg tror jeg skal gjøre massiv skade. Jaha. Jeg tror. Jeg må ha mat også. Helsike nå da. Ja. Jeg tror ikke jeg har noe som helst jeg kan ete. Nei, men vent litt. Ok, jeg har bare masse smoothie. Jeg har ikke noe mat med meg her, dessverre. Ja da, nei, men... ja, jeg har noe litt styrke i enden nå, så... Hvordan okay. Koster jeg denne greien, da? RB. Men sørg for at du kom til et godt stykke utenfor egg opp helmen min. RB? Altså, bare sikte ned på den, og så RB? Ja, nå begynner han å... Ja, det er jo ikke så mye skade, du. Det må jeg si. Ja, en traff jo ikke engang. Bare søk dekning. Jeg står her og fyrer løs piler inn i skallet på han. Kom her! Dø med en! Dø! Dø med en gang! Come on! Jo! Jo! Der! Nei! Ja! Ok, jeg tror det var like før han stakk vekk med pilene mine under bakken. Ja, denne tridenten min, den fløy av gårde. Jeg vet ikke hvor han landet. Det ligger en her, du kan bare... Gå bort. Vanlig. Ja, det er den du kastet. Ja. Min fløy bort var her en annen plass. Der er han. Og... Har jeg bare 20 piler? Har det ikke jeg? Ah, de andre har jo selvfølgelig stukket av med... Ja, det er en her nede også. Han har ikke sett meg, men... Det er to. Han er nede i høgget her. Det står to liksom oppå hverandre og parer seg... Nei, jeg synes som de... Ja. Ja, de står og henger ut ja. Der nede, ja. Så jeg kommer jo opp på dette... Gressbladet her, jeg. Han ser deg. Han har sett deg. Kom an. Dø! Faen, nå. De der, altså. De der er jo døde med en gang. Ja, nå gikk han i dekning her. Det irriterte meg. Hvor er det? Ja, ja. Nå måste du noen piler her. Ja, de får bare være. Jeg har nesten... Ah, der! Der, ja. Åh! Oh. Det er en igjen. Ja, ja, vi kan gjerne ta han når vi først er her, men nå har jeg i hvert fall fullført... Ja, det har vi, ja. ...oppdraget. Men hvis du vil ha alle pilene dine, så... Så blir det til å plukke de opp nå. Kan du se om jeg kan snikke meg til å plukke de opp når han har snur ryggen til. Nei, mister! Nei! Nei! Åja? Ja, nå ble jeg... Jeg kjenner jeg litt ja. Modig her. Det gjelder liksom å holde seg... Oi, hvor faen havnet de nå? Ja, bare hold deg i livet. Hvor er du? Der er du, ja. Han er rett nedenfor, så vær forsiktig nå. Ja. Takk skal du ha. Yes. Der har vi han. Han har sikkert ikke så mye helse igjen, for jeg har gitt han et par tette og... Eller to raske og dykkermaske her. Ja. Jeg må bruke en bandasje nå. Ja, gjør det. Det siste jeg har. Han skyter på deg! Åh! Nei! Åh, jeg var utenfor det der gusset og... Jeg var utenfor den zonen. Ja, men nå jeg er etter han her. Kom an, mann! Nå gjør vi dette her på ordentlig mannfolkstil. Et slag til nå. Kom an, et slag til. Og så har jeg trynet ditt. Kom her! Forsiktig nå, forsiktig. Åh! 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 Hjelp! 10 sekunder igjen. Jeg kommer! It's not so bad, Pete. Åh, herregud. Jeg står og klapper på bakken. Han teller ikke ned når du reviver. One tiny Pete. Back in the game. Thank you. Herregud. Jesus. Intens episode, altså. Intens action! Åja, her. Den pilen, den er glitchet ned i en stein, så den får ikke plukket opp. Ja, her er en pil som er glitchet i løse luften. Jeg ser dette, men... joink.
Yoink! Get the fuck out of here. Ja, jeg tok han. Ja, jeg vet det. Jeg tok han. Jeg vet det! Nå er jeg desperat sulten. Ja, jeg også. Så vi kommer oss tilbake til basen, så får jeg avslutte der. Ja, der, her er det sopp. Ja, gi meg sopp. Jeg vil ha flint sopp. Oi, ja. Mathimmel. Ja, men greit. Tusen takk, folkens, for at dere så på, og vi håper dere likte det dere så. Og jeg håper Pilten også fant dette litt gøyt. Ja da, gjorde den det. Ja da, kanskje det vokser litt på Pilten. Vi får se, kanskje litt over tid. Ja, nå begynner... Ja, vi er også med hos Nine of Spades, så vi skal spille GTA 5 med. Så dere... Hallo igjen! Han kom litt i seneste dagen. Han er overtime man i dag, så... Ja, men ok. Takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste episode og i neste video. Ja, adios. Cheerio.